Side 23, sannsynlighetsmodell. Definisjon. Så da starter jeg bare med å skrive definisjon, sånn som det her, def, og så skriver jeg parentes, sannsynlighetsmodell. Og en sannsynlighetsmodell, det består av et eksperiment, Eksperiment E. Og det eksperimentet kan for eksempel være å kaste terning, eller observere resultatet av en fotballkamp. Og det består av utstyr. Hva er det eksperimentet, eller en sannsynlighetsmodell, er utstyrt med? Utfallsrom. Omega. Det er det ene utstyret som et eksperiment i en sannsynlighetsmodell. En sannsynlighetsmodell er utstyrt med. Det andre som en sannsynlighetsmodell er utstyrt med, er en sannsynlighetslov. Og det kaller vi P av, og så setter jeg bare et strek. Ikke whatever, men en mengde. Det er de to utstyra som en sannsynlighetsmodell, som et eksperiment i et sannsynlighetsmodell, er utstyrt med. Det er utstyrt med to ting, et utfallsrom, og så ser jeg at vi dropper ofte den E-en da, men av og til kan vi ha den med. Vi har den med 2-3 første ganger, og så dropper vi det etter hvert. For at det er utfallsrom assosiert med et eksperiment E. Men det er underforstått, så da blir vi litt late i notasjonen etter hvert. Og en sannsynlighetslov, og der den der man ligger da mellom 0 og 1. Det skal vi snart komme tilbake til. Men den har fundamentale egenskaper, og har fundamentale, det var det vi skrev der borte i sted, fundamentale egenskaper. Og her er det det som vi kaller da tre aksiomer. Så jeg vil kalle det her 1, jeg vil kalle det 2, og vi kaller det 3, og så skriver det her, parentes, 3 aksiomer. Og det her trenger dere ikke å skrive hvis dere ikke vil, for dette her står jo nå, bare repeterer jeg det som står her nå. Men hvis dere ønsker å skrive, så er det helt greit. Det bestemmer dere. Så det vi kan skrive da, vi skriver en 1 er her, 2 er der, og 3 er der om dere vil på siden. Sannsynlighet av en gitt delmengde S må alltid være større eller lik 0. En sannsynlighet må være det vi kaller ikke negativ. Altså ikke negativ. Det går ikke an å snakke om negativ sannsynlighet, men det stemmer vel med intuisjon. Det andre er at hvis vi legger sammen sannsynligheten S1 eller S2 eller sånn som det her, sånn som dette, og legge sammen begivenheter, for det har vi lov til. Legge sammen forskjellige begivenheter, så er det lik P av S1 pluss P av S2 pluss prikk, og det her kaller vi addisjon. Bare som en liten digresjon, så her trenger dere ikke å skrive ned. Husker dere da, hvis vi har P av for eksempel, ja, la oss ta noe annet da, ta en begivenhet bare, jeg vil bare kalle det A1, eller, ta sånn som det her, la oss kalle det utfall 1, eller utfall 2, eller utfall 3. La oss si at det er de tre første utfallene i de terningene vi så på tidligere. Altså, at det er de tre første, skal vi se, vi må bare se på den første her. Det er sannsynligheten for at vi får disse tre der. Hva er sannsynligheten da? Du får den første, jo det er 1,36. Hva er sannsynligheten for den andre? 1,36. Og den tredje er 1,36. Ser dere det? Så det vi gjør, sannsynligheten for utfall 1, eller utfall 2, eller utfall 3, det er samme som
sannsynligheten for utfall 1. P av U1, som en karen der, pluss P av U2, som en karen der, pluss P av U3, som en karen der. Så det vi har i addisjon, og det en fundamental egenskap som må være oppfylt hvis vi helt tatt skal ha en sannsynlighetsmodell. Og da det utfallet som skal legges til sånn som dette der. Greit. Det var aksiom 2 av 3. Vi får se på det tredje og siste. Det P av hele verden må være like 1. Stemmer det med intuisjonen? Da har vi P av utfall 1. Eller utfall 2, eller utfall 36, det lik. Det første en 36-del, det andre en 36-del, og det siste en 36-del. Og hvor mange sånne en 36-deler har vi? Mange utfall har vi totalt? 36. Så da har vi 36 delt på 36, og hva det? 1. Og det her det som kalles da normalisering. Altså at summen er like 1. For det går ikke an å snakke om en sannsynlighet på 1,1. Det går ikke an å snakke om. Det største sannsynligheten som kan være 1. Og hvis vi summerer over hele utfallsrommet, så det like 1. Og hvis du da har en delmengde, altså mindre enn utfallsrommet, så må du da nødvendigvis få mindre enn 1. Hvis ikke da en del utfall har sannsynlighet 0. Men det kan du ikke ha, for det skal være uniformt. Hvor lignende gjelder hvordan man parvis disjunkte, og det må vi skrive om her nå. Det som står der nå, hvor her da, S1, S2 og så videre, lik parvis disjunkte. Hva betyr at det disjunkt? Hva betyr at to hendelser disjunkt? Ikke overlapp, ja. Hvordan huskelapp skal vi ha på det begrepet disjunkt? Puslespill. Hva med puslespill? Det perfekt ikke overlapp. For et puslespill overlapper ikke, det overlapper akkurat ikke. Det overlapper akkurat, det er ikke oppå hverandre, det er akkurat inni. Så det er flere ting enn et puslespill som disjunkt. Men jeg tar det bare som et eksempel for at vi skal huske på det. Kommentar. Tekniske kommentarer. Og dette altså den fundamentale modellen som vi skal se på. Og utifra som en konsekvens av det, det var det som sto her, først så kan vi se på modellen, og som en konsekvens av det, så blir det en hel haug med fundamentale og viktige setninger. Setning 1, setning 2, setning 3, setning 4, setning 5, og dem skal vi se på nå. Altså, som en konsekvens av de fundamentale egenskapene som vi per definisjon har bestemt oss for, at den sannsynlighetsmodellen som vi har, som har følgende utstyr, modellen har to utstyr, nemlig en omega og en p, utfallsrom og en sannsynlighet, og dersom den modellen her har følgende egenskaper som vi ser på som et aksiom, altså vi bestemmer oss for at sånn skal det være. Vi bestemmer oss for at det skal være ikke negativt. Vi skal bestemme oss for om vi summerer parvis disjunkte begivenheter, så det bare å legge dem sammen med addisjon, jamfør den her og jamfør den her. Vi bare legger dem sammen. Det er en egenskap vi bestemmer oss for at sånn må det være. Og så sier vi at hvis vi summerer over alle sammen,
altså summerer over alle 36, så får vi ut 1 til slutt. Det er det fundamentale. Så blir det konsekvenser av dette her. Pil, altså implikasjonsbild, det blir konsekvenser. Læresetning 1, læresetning 2, læresetning 3. Det skal vi se på nå. Nå tar vi oss 1 minutts minipause fra nå. På side 24, fundamentale setning av sannsynlighetsteori. Nå har vi definert modellen. Veldig en sofistikert modell med 3 aksioma, og det er en haug med konsekvenser.